Dyp glede. Med Arne Næss inn i dyrøkologien. Av Per Ingvar Haukeland. Boken inneholder utdrag fra Arne Næss tekster om økosofi og dyrøkologi over en 40-årsperiode. Utvalget er delt inn i 5 deler. Situasjonens alvor og glede. Inspirasjonskilder. Økosofien. Den dyrøkologiske bevegelsen og fremtidsvisjoner. Disse 5 områdene består videre av flere delområder. I boken presenteres også enkeltpersoner som har hatt mye å si for Næss og dyrøkologien. Har kilder. For å lese mer om boken, klikk linken under.